Jeg er så mye her nede, jeg burde blitt ferdig med det. Det er det stedet jeg vanligvis dør på. Why rings? Oi, trøbbel. Nei. Hva da? Det er så trøbbel. Ole tok og ventet. Og du sa det. Jeg vil støtte påstanden, fordi at det ligger en kropp ved venten oppe ved cameras. Ja, det her kan jo være Sindre. Ja, det er. Hæ? Sindre? At du tar Sindre under bussen, det skjønner jeg ikke helt. Få høre Ole da. Ja, hva du skal høre?